god kveld. Det er en møteklubb med 40 års erfaring, og derfor verdt å høre på. Det er en forferdelig uskikk at møtelederen ikke kommer i god tid. Som en god vert skal han jo være til stede og ta imot gjestene. Nå ja, det er vel han der. Han er virkelig helt grønn. Unge venn, ikke stå der og kop. Se å få satt i gang møtet. Møtet er satt. I kveld har vi viktige poster på programmet. Derfor er det nok så rart å si at ikke alle har møtt fram her i kveld. Det burde vært fullt frammøte. Au, der var du ikke heldig. De som er kommet skal ikke få kjeft på vegne av de som ikke er kommet. Godkjenne møtet dagsorden. Dagsorden er godkjent. Det gikk jo fint. Fortsett nå å holde deg til saken. Vi går nå over til punkt 1 på dagsorden. Vær så god, framstær ordet. På årsmøtet i fjor så understreket formann meget sterkt betydningen til årsmøtets disposisjoner. Og vi har ingen annen som på en solid og effektiv måte... Nå må vi en gang bli slutt med framstads evinnelige hentydninger. Min gode venninne, fru Egen Andersen og jeg satt sammen i går og snakket om den måten framstad turer fram på. Vi er ikke på kjøkkenet da. Var det ikke framstad som hadde ordet? Nei, nå må du se til å våkne opp. Hele møtet vårt holder jo på å gå i oppløsning. Fru Egen Andersen, det er Bråtens tur. Vi motarbeides fra alle kanter her. I husmorlaget vårt er det en ganske annen måte på tingene. Nei, hvis vi skal diskutere denne saken, så må fru Egen Andersen være... Jeg har et godt... Dette begynner å minne meg om et rabaldermøte i 1923. Dere oppfører dere jo som en unge flokk. Og du, møteleder, må aldri innlate deg i en diskusjon på denne måten. Og slett ikke fra talerstolen. Ja, naturligvis skal det diskuteres. Men i sømmelige former. Da går vi over til avstemning. De som stemmer på Dahl, Mo og Berge, gir stemmetegn ved å rekke hånden i været. Saken er klar. Lag har valgt Dahl, Mo og Berge som utsendinger til årsmøtet. Vi går over til punkt 2 på dagsorden. Idrettslagets søknad om tilskott til idrettsplassen. Mer enn 500 kroner synes jeg ikke det er forsvarlig å yte. Tull, sier jeg. Behersk deg nå, bare antyd. Saken er så dårlig forberedt at jeg foreslår vi utsetter den til neste møte. Idrettsplassen er god nok som den er. Jeg har ikke lyst til å pøse ut penger på den. Det er klart vi må gjøre noe for idrettslaget. Vi unge simpelthen forlanger det. Nei, nei. Ikke denne gangen. Nå må du klare deg på annen måte. Ingen flere har bedt om ordet. Nå må vi sørge for at flertallet får sin vilje. Vi har før vedtatt at vi skal bevilge noe, og derfor går jeg ut fra at forslaget om 500 kroner er vedtatt. Da erklærer jeg møtet for avsluttet. Jeg takker alle på fremmøtet, og jeg foreslår at vi går over til kampen. Det gikk bra til slutt. Du tok deg jo opp efter hvert. Men glem ikke at det kan være andre saker som krever flere kunnskaper, større snarrådighet og bedre forberedelse. Vi møtes nok igjen for å knekke harde nøtter. Thank you.